Ordene vil uansett ikke nå jenta før smellet. Samtidig som joggeskoen kjøres opp i ansiktet hennes, gjemmer hun sitt eget i hendene. Vold utført av jenter har blitt avfeid som irrasjonell, og det skjer ikke. Saga er en veldig rolig, normal jente som blir nesten tvunget til å flytte fra faren sin og inn til moren i byen, uten at hun får vite hvorfor. Så blir hun veldig på søken etter noen som kan fylle tomrom etter han, noen som kan, som vet, kan hjelpe henne hvis noe skulle skje. Så treffer hun da heldigvis en gjeng med jenter som tar henne til seg. Velger du å bli med oss? Behøver du aldri å løpe alene til parken for å grine igjen? Vi kan reglene. Følger du dem, er du trygg. De har lært seg å slåss. De er vokst opp i voldelige miljøer og er vant til vold. Noe av det som binder denne gjengen sammen er jo vissheten om at de aldri svikter hverandre. Men den dagen du bryter en av reglene, da skal det hevnes. Saga opplever det. Saga blir forelsket i en veldig flott gutt. Og er det noe som ikke er akseptert i den gjengen, så er det å sette gutter foran venninnene dine. Jeg måtte lese gjennom hele boken i helgen i forbindelse med korrekturen, og ble litt overrasket over hvor mye som skjedde på veldig kort tid, og hvor intenst det ble. Jeg ble litt revet med, jeg minner om det.